A new place, a new home, for a while, let me feel alive. Nothing to hold me back, take my time, just enjoy the ride. Da er vi på tur igjen. Her gjennom Orkanger I Trøndelag på vei sørover. Langs E39 blir det da. Ålesund så på skiltet, det var en av stoppestene våre, men vi hadde først og fremst nå siktet oss inn på kjør til Kristianshugg. Fin tur nedover. Sist gang vi kjørte så var det motsatt vei, og for å, da hadde vi hentet denne bobilen her til Karanova I Kristiansund og var på vei hjemover. Da var det svarte natta når vi kjørte omtrent. Nå det betydelig bedre. Jeg tenker at det dagtid, men det jo strålende vær da. Og her over heimkjøren så det jo griseflott og feil. Her et område med masse hytter og masse folk som går på ski når det sånn som det her. Og ikke til å undre seg over. Det et fantastisk landskap for oss for, som født med ski på beina. Og for oss som bare kjører gjennom, så det her en... Ja, det ren trivsel, rett og slett. Så kommer vi nedover til Vindgjøra og videre ut Vindjefjord, hvor vi da stoppet på halvveien mellom Trondheim og Kristiansund da vi kommer til Valsøya, med Valsøfjorden her innover.
Etter en god og avslappende morgen i Kristiansund, så tok vi senere veien ut gjennom Atlanterhavstunnelen over mot Averøya og videre sørover til denne mer berømmelige Atlanterhavsveien, som var virkelig et skue. Etter å ha gått inn for landing, så var det bare å trille videre på Atlanterhavsveien sørover. En økonomisk måtte ha vært en eksklusiv affære, men til stor nytte og glede for de som bor her, og ikke minst da, for oss som turister. For dere... Det var en veldig kurant vei å kjøre, og fantastisk utsikt som du ser her. Det er en fryd. Vi tok veien videre ned, strake veien egentlig, ned til Ålesund. Vi kom dit såpass tidlig at vi fant ut at vi like gjerne kunne kjøre tre tunneller og en bru til, så kom vi oss ut på Godøya og Alsnes fyr, så vi kunne se på utsikten og litt der. Før vi overnatta i Ålesund og tok videre turen over mot Dovre, og deretter hjemvei. Is in a stream
ocean call for you and me still. Yeah.